Velkommen, Vi skal i denne filmen se litt på komplement- og supplementvinkler. Vi tenker oss at hvis vi har to vinkler, en vinkel U og en vinkel V, og så summerer vi disse. Og hvis disse to til sammen er 180 grader, da sier vi at disse er supplementvinkler. Hvis vi har to vinkler, U og V, og vi summerer sammen disse to, og de til sammen er 90 grader, da sier vi at disse to vinklene er komplementvinkler. Vi skal se litt nærmere på det. Vi lager oss en rettvinklet trekant slik. Så kaller vi hjørnet for A. B og C, Så kaller vi sidene for B, C og A, altså de motstående sidene, får da samme navnet som hjørnet, men bare med liten bokstav. Så kaller vi denne vinkel A for B. Da vet vi at i en trekant så skal vinklene summeres opp til 180 grader. Og vi vet at vinkel B her er 90 grader. Hvis da denne vinkelen, vinkel A her, hvis den er V, så må vinkel C her være 90 grader minus V. Så skal vi se litt nærmere på det. fordi hvis vi nå tar sinus til vinkelen V, så er jo det motstående katet A delt på hypotenusen, som er B. Så skal vi nå se på, til til den den andre vinkelen her oppe, vinkel C, og og er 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 jo da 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 90 grader minus V. V, Eller, om du vil, kvartiet, som som A del på hypotenusen som er B. Da ser vi vi at at disse to her er like, og vi kan da skrive at sinus til v, det er lik kosinus til 90 grader minus V. Tilsvarende så kan vi jo vise det samme for kosinus til vinkelen V. Og det er jo hos liggende katet, som er C, delt på hypotenusen, som er B. Og da ser vi at hvis vi tar sinus til den vinkelen her oppe i så her får vi da til sinus til 90 grader minus V. Det må jo da være motstander katet til vinkel C, som er lille C, delt på hypotenusen, som er lille B. Og også disse to her er da like, og vi kan skrive kosinus til V er lik sinus til 90 grader minus V på, på denne måten her sånn.